Oppgave 17 er som prioppgave. Tegne en båt eller et hus ved hjelp av mange kanter eller ved hjelp av linjer. Jeg tar bare mange kantene her. Tegne en veldig enkel båt hvis jeg får det til. Ja, noe sånn som det her. Sånn, og så kan vi jo... forholdet, og så tegne et fryktelig forenklet hus her borte. Så kan vi lage en liten skorsten på det. Så. Og kanskje et vindu. Så kan jeg ikke tegne noe inni der, så tegne vinduet borti her. Sånn. Og så flytte vinduet. Det så nok ikke ut da, men greit nok, det var, man kan drive og tegne figurer inni her. Og vi ser oss ferdig med den oppgaven da, fil lagret sånn, 17.